Dette her jo bare en trykt versjon av denne veilederen. Men den skal jo leve, og det var det Erik var inne på her også. Det holder jo ikke bare å trykke et eller annet i dag, det må jo være noe som kan oppdateres, og det derfor dette på en måte også en slags invitasjon til alle dere som her, om å bruke den og komme med innspill og dele videre. Men vi må gjøre det litt høytidig da, at den første trykte, nei, mer eller mindre rett fra hustrykkeriet her, vi måtte krangle litt der nede for å få den ut av boksen, men vi gir jo den første til mannen som har ansvar for ja, det vi driver med her, altså rett og slett å kutte utslipp, så vær så god, Ola Elvestuen, du kan komme opp. Gi han en applaus da. Vær så god. Tusen takk. Fra næringslivet til deg. Sånn ser det ut. Jeg tror vi skal få opp en av de som også har vært med på egentlig finansieringen her, og som jo har sine tentakler ute i nesten alt vi driver med når det holder på med energieffektivisering, utslippskutt, altså you name it. Vi kommer jo hele tiden tilbake til Enova. Administrerende direktør Nils Christian Nakstad. Gi han en applaus også. Det er jo gøy da, når man inviterer til møte, og så stiller hele A-laget. Først Kristin, og så disse her. Det er liksom, det at de vil komme, betyr jo også at det en anerkjennelse av den jobben som dere gjør. Jeg sa at det var første eksemplar til deg, men det jo egentlig ikke til deg. Det jo til dem. Men hvordan passer dette her inn i regjeringens arbeid nå for å på en måte ta de lavthengende og de høythengende fruktene når det gjelder utslippskutt? Ja, dette jo kjempeviktig, og det jo på ett område hvor virkelig utviklingen går fort. Det med fossilfrie byggeplasser, og da etter hvert også utslippsfrie, et område som nå, du kommer jo, dette kommer til fort til å bare bli en standard. Mm. Der vi bruker det, så det jo for det første 340 000 tonn mulig reduksjon. Det er vel en tredjedel av Oslos utslipp. Det viktig i seg selv. Vi vil jo bruke det, vi skal redusere våre utslipp med 40% fram mot 2030. Det er 12 år til, og da det liksom alle mann på dekk. Her må vi kutte i alle områder for å klare å få det til. Og så bruker vi det også, kommer til å bruke det internasjonalt. Vi jobber nå internasjonalt med Parisavtalen og forsterker den. Da har du en dialog, den såkalte Talanoa-dialogen, den kommer til å høre mye om. Hvor vi også skal vise fram eksempler fra ulike land om hvordan man skal lære av hverandre. Dette ett av de eksemplene som vi kommer til å bruke, sammen med elbilsatsingen og grønn skipsfart og annet som jo Norge ligger langt foran. Så dette kommer til å tas aktivt i bruk. Og så ble det jo nevnt her hvordan byer lærer av hverandre. For det første dette et eksempel hvor byer går foran. Det ikke mange år siden Oslo begynte. Og så er det enkelte byggherrer som begynner, og så tar av, og staten egentlig kommer etter, og må vi sørge for at det blir volym. Men disse C40-nettverkene, det vel noen av 80 byer nå, tror jeg, av de største, og jeg pleier å si det noen av 80, de viktigste byene i verden, det nettverk, men det andre nettverk som mange byer i Norge med i. Du har Eurocities er der, du har disse internasjonale samarbeidene, du har fylkene som i mange samarbeid, og dette noe som vil kunne spre seg veldig fort. Og så det effekten større enn bare det man gjør på byggeplassen. Bedriftene helt sikkert at lærer og tar og kutter utslipp på mange flere områder, og så det den etterspørselen man lager, ikke minst på hvordan vi får mer miljøvennlig biodrivstoff, avansert biodrivstoff. Og så jo den innovasjonen og teknologiutviklingen når du skal særlig over i utslippsfrie løsninger. Så jeg synes dette er kjempebra. Det imponerende hvor fort det skjer, og kommer til å påvirke på mange flere områder og mange flere bedrifter også, enn akkurat de som skal være på byggeplassen. Nå har jo din tidligere arbeidsgiver for NSNC i Oslo kommune sørget for en engelsk versjon, så da får du ta den med deg ut i verden og distribuere. Nils Christian, det vi snakker om her, å på en måte flytte miljøbygget et par år fram til byggeplassen, det vel ganske godt timet det med de temaene vi tar opp der, når dere nå har fått et nytt mandat dere skal jobbe etter? I høyeste grad. Og så først må jeg få lov til å si at, som å henge meg på det Kristin Skogen Lund åpnet med å si, at det er ingenting som slår det faktum at dere som en samlet bransje går foran og viser vei.
Og at det hver enkelt bedrift, hver enkelt aktør, tenker de tankene som skissert I den meldingen her. Ikke noe virkemiddel slår markedet når det forsettes I bevegelse på den måten. Som vi ser her, så jeg ordentlig imponert over det arbeidet som gjort, og ordentlig imponert over det engasjementet som dere viser ved å stille opp her I dag også. Og det her også et uttrykk for en byggebransje som sådan helt avgjørende viktig for omstillingen til lavutslippssamfunnet. Den energien dere med på å frigjøre til alternativ bruk, avgjørende, og så det den måten dere går løs på de direkte utslippene knyttet til hele verdikjeden som vi nå vitne til. Så det her og det her ønsker vi å være med på. Vi har jo aktivitet gående I dag som passer som hånd I handske, og vi vil gjerne bli utfordret på de barrierene en sånn utvikling vil avdekke underveis. Og det klart at det vi erfarer fra andre bransjer som går løs på verdikjeden sin på den måten, det at det utløser innovasjon, og nye løsninger som vi ikke ser I dag. Og det effektiviserer prosessen som sådan, så det kostnadseffektivt. Det andre at det utvikler seg nye tekniske løsninger underveis, og det, da blir vi ekstra glad når vi kan være med på å lage ny teknologi, og sørge for at det på den måten sprer seg, ikke bare I Norge, men globalt. Ja. Ja, for det jo litt gøy da, nå som på en måte Enova sorterer under deg, og så skal ha utslippskutt som en del av mandatet, at liksom det kommer noe konkret. Og du var jo på en byggeplass nå for et par dager siden, og da var du engasjert. Ja, det ikke noe vanskelig å være engasjert I dette. Fordi det som sagt, det skjer fort, det nytt, og så det jo det jo hele byggebransjen har jo endret seg voldsomt de siste 10-15 årene. Fra å ligge litt bakpå til nå, både når selve byggene, så har man helt annet ambisjonsnivå enn det man har hatt tidligere. Og så beveger vi oss nå på en måte litt bakover, at nå det byggeplassene, og så det også de byggematerialene som man skal anvende. Så her sånn det mye utvikling, det mye læring, og så jeg helt sikker på at det her det også mye næringsutvikling som kommer etter hvert, og det må vi også klare å få til I Norge, for det store muligheter. For dette jo ikke noe bare vi skal drive med, dette noe som må gjøres over hele verden. Så det jeg må sørge for at egentlig akkurat her så egentlig staten som må ta igjen kommunene, som når vi skal anskaffe og få opp på en måte ambisjonene, og som jeg sørger for at du har store nok bevilgninger, det viktig, akkurat som miljøteknologiordninger. Det blir teipet, ja. Jeg hadde vært det. Ja, jeg har gjort det før. Ja, du har gjort det før. Så jeg kan ikke være dårligere nå. Så det, men sammen med både forskningsmidler og Innovasjon Norge og alt dette, dette jo en hel kjede også fra det offentlige side, og også på en måte legge til rette for hele, ikke bare det som skjer på byggeplassen, men også hele logistikken som ligger rundt. Ja, fordi det jo dere opptatt av, at når man skal kutte utslipp, så må det jo passe inn I energisystemet, og vi som I energibransjen veldig opptatt av elektrifisering, at man skal få plass til den. Vi som da jobber med alternativer til elektrisitet med på å gjøre plass, og byggeplassen har jo vært helt fossil, og den ligger ganske sentralt, så det gir jo noen utfordringer I forhold til helheten, og skulle flytte det over på fornybar energi. Og det ble påpekt noen naturgitte fortrinn for Norge, og det bare å fastslå. På nytt har vi et godt utgangspunkt, og så det viktig å ivareta det vakre energisystemet vårt I den omstillingen vi gjør med økt grad av elektrifisering selvfølgelig. Så det her må ses på som en helhet, og det jeg sikker på at vi sammen med dere løser. Og så det jo inspirerende med entusiasme fra eieren også, må man slå til å si. Ja, så det elektrifisering, men det også fjernvarmesystemene. Det nok av varme som vi har I dette landet, som vi må utnytte videre. Og så det den at vi må få opp den produksjonen av det avanserte biodrivstoffet, også I Norge. Så du har muligheter på alle områder. Jeg skal litt oppspark til deg, for når vi var ute på den byggeplassen, mulig at vi var grepet litt av liksom begivenhetene, men her kan Norge bli best, eller her vi best? Ja. Vi et velorganisert demokrati og velstående. Jeg mener på alle områder skal vi ha ambisjoner at vi skal være best eller av de beste, og vi har muligheten til å være det. Jeg mener hvis det noen land som skal lede an I denne utviklingen, så må det jo være det Norge, det Skandinavia, det Europa, og den posisjonen må vi ha ambisjoner om alltid å skulle ha.
også på dette feltet. Og du skal jo pushe norsk kunnskap og forståelse ut også i verden. Det absolutt en viktig del når vi vurderer prosjektene, hvilket spredningspotensial det her har. Og med kompetanseoppbygging i Norge, så ser vi at internasjonale bedrifter søker til Norge for å gjøre sin innovasjon her. Innenfor andre sektorer, og industrien jo forbilledlig på det området, hvor vi både strukturelt og kulturelt har ivaretar det som gode innovasjonsmiljø, og som bringer ikke bare Norge videre, men hele verden. Veldig bra. Da vet dere hvor dere skal henvende dere, dere som nå sitter på tegnebrettet og ser på ting. Jeg vet for eksempel, i vårt felt på varme, så blir jo fjernvarmen utfordret av andre som også har gode løsninger. Vi ser at det mye samspill her, men det klart det også viktig nå å være best. Så det jo en del av dette samarbeidet at man også kniver litt om å være god. Men nå får jeg nesten takke dere av, for det jo travlig og skal videre. Jeg skal ha et eget møte dere mellom oss senere i dag, vet jeg. Men vi har jo nå levert denne ut her, men nå ligger den også der på nettet. Vi har også da forhåpentligvis nok eksemplarer trykt opp av den som vi deler ut nå. Og de som sitter og twitterer og på en måte har fått med seg alt de har sagt nå, kjør det ut på hashtag byggveileder på Twitter og Facebook og så videre. Og det også en livestream der, så det man kan følge med hjemmefra på Facebook-eventen, så det kan dere tipse kolleger som ikke om, at det mulig å gå inn og se der. Men jeg vil si tusen takk til dere to. Ja, tusen takk selv. Ja. Takk i like måte. Takk i like måte.